Barna I slummen har ofte bare ett sett med klær. Men I en brakke hos SOS-familieprogrammet sitter dame fra Soweto og syr både skoleuniformer og forklær til barna. Og de trives. Because I was left, I stayed with the house and nothing to do. Now I talk to do something. De kommer seg ut av huset for å gjøre både noe meningsfullt og noe sosialt. Noen av de som nyter godt av arbeid I systua barna I barnehagen. Alle har fått nye forklær.